De sier at New York, det byen som aldri sover. Den byen bak meg, det byen som aldri våkner. Jeg har bodd i Tromsø i 40 år. I 7 av de årene har det vært mørketid. 2550 dager av det korte livet mitt har jeg brukt på kulde, snø og mørke. Jeg vet ikke om jeg klarer mer. For 1 år siden lagde jeg en film der det siste jeg sa var «Jeg tar en vinter til». Dette er den vinteren, og jeg angrer. Jeg er lei mørketid, og vi er så vidt begynt. Ja, jeg sa det. Noen må fortelle meg hvorfor jeg skal bruke det korte livet mitt i mørket. Well, I think if you like sun a lot, I wouldn't recommend it. Jeg kan ikke huske å ha vært så lei mørketid før. Denne gangen så var jeg helt ferdig i begynnelsen av desember. Hvor bra er det egentlig for oss som bor her å gå i flere måneder uten lys? Tar du lyset fra en plante, så er den visnet etter 2 dager. Hvor lenge kan vi gå uten lys? Visner vi også? How long could I like living here in this town? I don't know. I could probably survive here year round, but I might be a little bit sad, I guess. I don't know. I've never experienced seasonal depression, but I imagine if there's any place that can make me feel seasonal depression, it'd probably be this place. Lys. Det er viktigere for oss mennesker enn vi tromsøværinger kanskje tror. Når du står opp om morgenen her, så er det mørkt. Og det er helt mørkt. På dagen, litt skumring sånn i 11-tida. Jeg vil ikke kalle det lys. Ikke kall det her lys, for det er ikke lys. Og så er det natt, og da er det selvfølgelig mørkt. Står opp, er mørkt igjen. Så det er egentlig konstant mørkt her. Det er ganske slitsomt. Det aller vanskeligste for oss som bor her, det er kampen mot den biologiske klokka. Vi skal være våken når det er lyst, og vi skal sove når det er mørkt. Men hvordan skal vi klare å holde oss våken her når det er mørkt hele tida? I Tromsø bor det 77 000 mennesker. Hvis lyset er så viktig, hvorfor flytter ikke bare folk? Problemet med Tromsø er at det er alt for fint her. You know, what you're looking for is northern lights and dog sledding and stuff, which is what I'm probably going to do tomorrow, dog sledding. And this is a really cool place. There's whales and stuff here, so I like it. It's a cozy little town as well. Nestled up into northern Norway. Yeah, I like it. This is everything I was looking for. Hele verden kommer hit for å oppleve byen på sitt mørkeste, og de elsker det. De aller fleste drar hjem når de har fått nok, men noen blir igjen. Jeg har alltid vært en sånn positiv fyr, og det skal veldig mye til for å knekke meg, for å få meg i dårlig humør, eller få meg til å miste trua. Men den mørketid er, gratulerer mørketid. Mørketid 1, Einar 0. Jeg er helt ferdig. Place to travel. Do you think it's cold? Really cold because I'm from China. I haven't experienced that cold weather. Er det virkelig nordlysjakt, hundekjøring og hvalsafari som er løsningen på mine problemer med mørketida? Jeg tror ikke det, og det hadde kanskje blitt dyrt i lengden. Jeg må hente motivasjon fra noen som bor her, noen som vet hva det vil si å leve i mørket. Det begynner å bli vanskelig å våkne opp hver morgen. Man må bare ha en rutin om hverdagslivet og ting som man må gjøre. Ja. Det er ganske gøy å ha den pannekakevogna, så jeg må ta den vogna ut fra garasjen mitt, gå hele veien til sentrum, og så ha den sosial opplevelse med kunder som kommer hit. Og det hjelper masse. Å ha noe å prate med forskjellige folk som kommer fra forskjellige steder. Folk er litt grumpy, så jeg må på jobb. Ja. Folk må fortsette å leve. De må fortsette å dra på jobb, de må fortsette å hente barna fra barnehagen, dra til skole, UiT eller noe sånt. Det er ingen andre måte. Det er et veldig unikt sted. Alt er utrolig. Folk og mennesker som bor her. Natur er uvanlig. Og så jeg skjønner ikke noen andre plass som har land, hav og fjell på en sted. For meg Tromsø er en love story.
Ta imot råd fra en franskmann for å komme seg gjennom mørketida i Tromsø. Da har man opplevd det også. Men han har helt rett. Livet, det må fortsette selv om det blir litt mørkt. Stå opp om morgenen, gå på jobb og møte andre mennesker. Men når alt kommer til alt, trenger man jo det lyset. Det ikke litt deilig det her også. Jeg har jo alltid likt det her. Det bare at jo eldre man blir, jo tyngre blir de her vintrene. Det blir tungt å stå på morgenen. Det tungt å motivere seg. Ja, jeg sa det. I midten av januar så skjer det noe i Tromsø. Når man ser ut vinduet om morgenen, så er det ikke lenger helt mørkt. Da blir det lettere å stå opp og komme seg i gang med en ny dag. Det som er fint, det er når himmelen begynner å bli litt sånn pastellfarget, og du ser at sola lurer litt bak fjellene. Jeg liker den tida her. Akkurat den tida her er fin. Jeg skulle møte en mann i byen. Han elsker mørketida og bruker dans for å komme seg gjennom den. Endelig noen med en konkret løsning. Mørketida er for meg en magisk tid. Det er vel den som gjør at jeg faktisk bor her oppe. Du står ute i T-skjorta midt på Storgata og danser i mørketida. Ja. Det synes jeg er litt stilig. Det er så mye som skjer når lyset forsvinner. Du må treffe andre, du må sosialisere på en helt annen måte. Du må virkelig gå inn for det. Men hvilken effekt har det her på humøret når det er mørkt ute? For det er jo liksom det jeg er litt opptatt av. Jeg prøver å finne noen løsninger på å komme gjennom den mørketida. Kan det hjelpe? Også absolutt. Du er klar? Ja. Det her blir gøy. Oskar, nå skal vi danse. Ok, det er såpass. Du begynner så hardt. Jeg og Oskar, vi glemte alt som heter mørketid. Vi var i vår egen lille bobla. Oskar, jeg må nesten si takk for dansen. Selv takk. Du har åpnet opp en helt ny verden for meg. Ta en dans, ser du folk rundt oss hvor glad de ble. Ja, ikke sant? Ja. Og noen blir overrasket, og noen blir glad. Og... Ja. Men det blir ikke siste gang vi tar en sånn dans. Det håper jeg virkelig ikke. Takk skal du ha. Du var god dans. Takk skal du ha. Hva er det? Ja. Ok, ja, jeg har vunnet noen konkurranser. Og såpass? Ja da, på ungdomsklubben. Og... Ja. Dette med å være sosial ble en gjenganger blant dem jeg snakket med. Jeg mener, så enkelt kan det ikke være. Jeg måtte snakke med en av Tromsøs mest populære psykologer om dette. Den mørketida, den er ikke lett. Nei. Du er enig? Ja, selvfølgelig. Jeg begraver meg jo i arbeid her. Men mitt arbeid består jo i å møte mennesker. Så det er folkene som holder deg oppe her? Ja. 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 Det er ikke bare arbeidsoppgavene, altså det er... Nei, hvorfor skulle man koke 20 liter gløgg, liksom? Ja. Hvis man skal ha det alene? Det er folkene. Hvis du kan komme med et konkret tips til meg da, hva burde jeg gjøre for at den mørketida skal bli litt lettere? Glem deg selv. Å, herre min hatt. Kan vi begynne på nytt? Finn noe som gjør at du glemmer deg selv. Om det er å trene, eller om det er en hund, eller om det er andre mennesker. Ja, men jeg er jo så selvopptatt, jeg tenker jo bare på meg selv. Folkene er nok den beste medisinen i mørketida, men jeg vet om noe som virker enda bedre. Dette er den dagen i året jeg gleder meg mest til. Glem julaften. Glem 17. mai. Det er soldagen. Det er 21. januar. Og jeg skal opp på Tromsø Maritime og møte en gammel venn. Soldagen, den beste dagen på jorda. Hvis du bor i Tromsø, så vet du akkurat hva jeg mener. 2 måneder med nattemørke er plutselig glemt i det øyeblikket et voldsomt lys treffer ansiktet ditt. Da kjenner du at livskraften kommer tilbake, og du får umiddelbart trua på fremtiden igjen. En ting jeg har lært i denne mørketida, det er at man kan ikke gå og vente på lyset. Det tar for lang tid.
Hvis de som bor her tar vare på hverandre, så trenger ikke mørketida å være så mørk. Mørketida er ikke så ille. Jeg skjønner egentlig ikke hva folk klager over. Et par måneder uten lys, det må vi jo klare. Fint på noe annet. Sykt å klage på mørketida. Vet du, hvis du ikke klarer mørketida og takler det, så må du bare flytte sørover. Ja, jeg sa det.